Ja, og det som skal være tema i dag, det gravitasjon. Så det betyr at i dag skal vi gå gjennom sånn cirka kapittel 5 i boka. Men før vi kommer så langt, så tenkte jeg skulle ta et par eksempel som jeg hadde tenkt å ta sist, men som jeg ikke tok på slutten nå. Som er eksempler på hvordan vi kan bruke arbeid og energi til å regne forskjellige ting. Men mestparten kommer til å handle om det her. Det første eksempelet, det handler om det å bruke en vektstang. Det har dere sikkert hørt om, og de fleste har sikkert prøvd det også. At hvis du skal flytte en tung stein, for eksempel, sånn, så bruker man en eller annen slags stang som man stikker under. Og så trykker man ned der med en kraft, og da blir det resultatet at du får en større kraft da, opp her. Og det, hvor mye større den kraften blir, da, det kan vi regne ut ved å bruke bevaring av energi. Så, hvis jeg tegner vektstangen en gang til, slik, så er det da slik at vi trykker ned med en kraft F1 der. Og da vil vi få en kraft F2 her borte. Så kan vi si at den avstanden der, da svinger stangen svinger om det punktet her. Den her er R1, og den her er R2. Og så, når vi beveger stangen her, så vil enden av stangen gå i en bue, slik som her. Kaller vi den buen her S1. Og så kaller vi den buen her S2. Og da er det jo slik at det arbeidet som vi gjør når vi trykker den stangen her, det er da lik det doble, det er lik F1 ganger S1. Så det er krafta ganger veien. Og da, ja, veien er da den buen her. Hvis vi tenker oss at vi trykker en stang her, slik at den beveger seg en vinkel teta, så vil den også bevege seg en vinkel teta der. Og da er det slik at S1, den er lik R1 ganger den vinkelen målt i radianer. Det er det som er definisjonen på vinkel i radianer, egentlig. Mens S2, den vil jo da være lik R2 ganger en samme vinkel. Da i og med at R2 er kortere, så betyr det at S2 vil bli kortere. Skal vi se. Så, vi sa at det arbeidet som vi gjør, det er lik F1 ganger S1. Men hvis vi ikke skal tape energi, så må det arbeidet, det samme arbeidet som vi gjør her, det må stangen gjøre her borte. Hvis vi antar at vi ikke mister noe energi i opphengspunktet her. Så da må det arbeidet altså være lik F1 ganger S1, og det må være lik F2 ganger S2. Da finner vi at kraften på andre siden, den er lik kraften som vi trykker med, ganger forholdet mellom disse distansene her. Og siden S1 er lik R1 ganger vinkelen, og S2 er lik R2 ganger vinkelen, så er det forholdet der det samme som forholdet mellom R1 og R2. Så det her er så stor kraft som man kan få fra en vektstang, hvis du vet forholdet mellom den avstanden der og den avstanden der. Det er kanskje noen som har hørt at man snakker om kraft gange arm. Det kommer jo fra det her. Vi har jo hatt
Så det kraft gange arm. Det kalles arm gjerne når man snakker om rotasjonsbevegelse. Så det var ett litt eksempel på hvordan dette kan brukes til noe nyttig. Skal vi ta ett til? Det slik at det ganske vanlig, eller i hvert fall var det vanlig i gamle dager, å bruke et sånt taljeoppheng til å løfte tunge ting. Inne i et verksted for eksempel, så kunne man henge opp noe som greier som her i taket, så kan man løfte en ting ved å trekke i en snor her. Og det som er poenget her, det er at den kraften du må bruke på snora, er mindre enn den kraften som skal til for å løfte den tingen nå. Det er det som er hele poenget. Ups. Oi, oi, oi. Funker mikrofonen fortsatt? Ja. Eller? Ja. Det ikke sånn helt patent det opphenger her. Sånn kanskje. Skal vi se. Det er slik da, at hvis vi trekker den snoren nedover med en distanse S, så vil jo da den biten her av snoren bli en distanse S lengre. Men det betyr at den biten her må bli en distanse S kortere, men siden den er fordelt på to snorbiter, så betyr det at den her vil bare bevege seg S-tallet. Og hvis man tar flere runder opp og ned, så blir det jo desto mindre bevegelse. Så det er poenget at hvis vi bruker en kraft, F ned der, så gjør vi et arbeid som er lik F gang S. Og hvis det samme arbeidet skal skje her borte, når S er bare halvparten, så må jo kraften være dobbelt så stor. Så ved å bruke en slik talje, som gjør at vi løfter bare halvparten så sakte, så får vi dobbelt så stor kraft. Så da kan vi løfte tyngre. Og ved å ta fire runder for eksempel, så kan man få enda større kraft, og så videre. Ok. Da begynner vi på det som er hovedtema i dag. Som er gravitasjon. Gravitasjon, da. Det var ganske lenge et mysterium. Man skulle jo tro det var ganske greit, men det var altså ikke. For å ta litt grann sånn kjapt historisk om hva man har tenkt om gravitasjonen, så begynte jeg jo med Aristoteles, som tenkte mange ting, og det meste hadde vist seg å være tull. Han følte at, eller tenkte at ting på jorda datt til bakken fordi det var det som var naturlig. Mens ting i verdensrommet bevegde seg i sirkler, fordi det var det som var naturlig der. Og det trodde man på ganske lenge. Så oppdager man et kart at tilsynelatende så beveger ting i verdensrommet seg i sirkler. Med et kart som man begynte å gjøre nøyere observasjoner, så fant man ut at ting bevegde seg ikke i sirkler. Planeter for eksempel bevegde seg tilsynelatende kanskje i en sånn bane. Og grunnen til det er selvfølgelig at vi står på jorda som beveger seg rundt sola, og det påvirker observasjonene våre. Men det trodde man ikke. Man følte at jorda måtte jo være i sentrum av verdensrommet, fordi den var åpenbart viktigst. Og dette har dere selvfølgelig hørt om med Kepler og Bruno og Galileo og alle disse folk her nå. Opp til flere av dem ble drept av kirka sikkert. Før man innså at det er samme gravitasjonslov som gjelder både på jorda og i verdensrommet. Den var Newton som kom opp med.
til det der, er Newtons universelle gravitasjonslov. Den kalles universell fordi den gjelder overalt. Ja, sånn cirka i hvert fall. Så den her forteller det altså... Så har to ting med... Skal vi se. Med masse m, stor m og liten m. Der avstanden fra sentrum til sentrum er r. Så forteller den loven der det er gravitasjonskraften mellom de to tingene. G, det er da gravitasjonskonstanten. Og den er 6,67 ganger 10 minus 11 newton kvadratmeter per kilo i andre. Og grunnen til at den har litt sånn tilsynelatende merkelig enhet, det er jo at den her skal jo komme ut... Det er jo kraft, så det må jo komme ut med newton. Og da har vi kilogram der, og kilogram der. Og så har vi meter i andre der. Så må vi forkorte kilogram i andre der mot den. Og meter i andre der mot den. Så står vi igjen med newton, som er enheten vi vil ha på kreften. Så da kan vi regne ut tyngdekraften mellom to vilkårlige objekt. Så her for eksempel har vi en tegning som er sånn omtrent naturlig størrelse faktisk, av to bowlingballer. Hver med masse 7,2 kilo. Som er adskilt med 1 meter fra sentrum til sentrum. Og da kan vi regne ut gravitasjonskraften mellom dem. Det er bare å sette inn i formelen. Sånn. Så har vi 7,2 kilo gange 7,2 kilo. Delt på 1 meter i andre. Og hvis vi regner ut her, så får vi 3,5 ganger 10 minus 9 newton, eller 3,5 nanonewton, om du vil. Det er ikke en spesielt stor kraft, da. Det er egentlig en ganske liten kraft. Og det er jo det som gjør selvfølgelig at vi observerer ikke noe til gravitasjonskraften mellom ting da, i det daglige, fordi den er alt for liten til å begynne å bevege på den. Så hvis vi plasserte disse her i verdensrommet, 1 meter fra hverandre, så ville det sikkert gå årevis før de møttes på grunn av gravitasjonen, da, fordi akselerasjonen er så liten. Men det er altså... Den lille kraften her er tilstrekkelig til at det går an å måle gravitasjonskonstanten. Fordi den konstanten der, den er jo bare et forholdstall som er bestemt av hvilke enheter vi har valgt å måle avstand i, og hvilke enheter vi har valgt å måle masse i. Så den måler, rett og slett. Og der var det en fyr som heter Cavendish. Han målte den gravitasjonskonstanten her første gang. I utgangspunktet er ikke spesielt nøyaktig, men han fikk det i alle fall til. Og det han gjorde var at han hadde to veldig store blykuler, slik som her, som hadde en masse på 160 kilo eller noe annet. Og så hadde han, dette er sett ovenifra, så hadde han to mindre blykuler, slik som her, som hang på en stang, som var hengt opp i en tråd. Eller ikke en tråd, men det var vel egentlig en metallfiber. Så hvis man ser det her rett ovenifra, eller det her er da sett rett ovenifra, så den her henger og balanserer, den massen på den og massen på den like stor. Og så er det så her nå fast. Og da kan man, hvis du vet
Hvis du vet egenskapene til denne tråden, vet hvor masse kraft det skal til for å rotere den tråden, og så ser du på hvordan disse harene beveger seg på grunn av gravitasjonstiltrekningen derfra og derfra, så kan man rett og slett regne ut hva G er for noe. Det er et forsøk som det for så vidt går an å gjøre på labben. Det finnes oppsett for å gjøre det her, bare da bruker man mindre bykue. Så er det et speil montert på her, og så sender man en laser bort slik, og så bort på en vegg eller noe sånt, og så når den her roterer på seg, så ser man at laserprikken der borte flytter på seg. Dessverre så tar det veldig lang tid, fordi disse kulene er så lette. Så jeg tenkte sånn halvveis at det kanskje hadde gått an å gjøre det på forelesning, men så snakket jeg med en som hadde gjort det, og han sa at de satt der i timesvis og ventet på at noe skulle skje, så det var ikke så spennende kanskje. Men i hvert fall slik målte man G. Så kan vi kanskje spørre oss, hvorfor har gravitasjonsloven akkurat den formen her? Altså at den detter av som en over r i andre. Det har en grunn. Eller i hvert fall finnes det en slags rasjonalisering for det. Og da er det slik at hvis jeg tegner en masse her, så kan vi tegne gravitasjonsfeltlinjen som peker innover slik som her. Så feltlinjen viser rett og slett i hvilken retning feltet peker, gravitasjonsfeltet. Og det trekker innover mot en masse. Og da er det slik at i den avstanden her, så har vi et eller annet antall feltlinjer per lengde. Lengden av denne her, den er jo 2 pi r. Hvis vi ser litt lengre ut her, så har vi fortsatt like mange feltlinjer som går gjennom den ringen her, men den ringen er større. For den øker jo som 2 pi r, så den ringen her er større enn den ringen her. Så den er altså lavere tetthet av feltlinjer, eller færre feltlinjer per distanse. Hvis vi tar, jeg tegner 8 her, så hvis vi tar 8 delt på lengden av den ringen her, så er det et større tall enn 8 delt på lengden av den ringen her. Og tilsvarende, hvis vi gjør det her i tre dimensjoner, og ser på et kuleskall i stedet, så er jo arealet av et kuleskall 4 pi r i andre. Det betyr altså at det betyr at gravitasjonsfeltet, som da er styrken på feltet, som er antall feltlinjer per areal, det vil jo da dette av som 1 over arealet, som altså er proporsjonalt med 1 over r i andre. Når vi kommer til elektriske krefter, så vil vi se at det er akkurat samme formen på den loven, at den også dette av som 1 over r i andre. Og det skyldes av det her at det er gravitasjonsfeltet som skal fordeles på et stadig større kuleskall, og arealet av det kuleskallet, det øker som r i andre, når radiusen øker. Gav det mening, eller? Ja. Ok. En annen ting som er viktig å vite om gravitasjonskreften, det er at de er adlyd noe som heter for superposisjonsprinsippet. Det høres litt avansert ut, men det er egentlig veldig greit. Hvis vi har to masser, M1 og M2, og så har vi en annen masse her borte, så vil den bli påvirket av gravitasjonskreften fra både M1 og M2. Vi har en FG1 som peker i retning av M1, og så har vi en FG2 som peker i retning av M2. Og det superposisjonsprinsippet sier, det er rett og slett at den totale kraften
på den tingen her, den er summen av alle delkreftene. Så det er egentlig akkurat som vi er vant til å jobbe med, at den totale kraften er summen av alle kreftene. Og slik er det altså for gravitasjonskreften. Så den totale gravitasjonskraften på en eller annen ting er summen av alle delkreften, eller delgravitasjonskreften, som virker på den tingen. Det her kan vi bruke til å finne ut hvordan en ting med stor utstrekning oppfører seg når det gjelder å lage gravitasjonskraft. Fordi altså, jorda er jo ikke en punktpartikkel, eller sant? Den har jo en forholdsvis stor utstrekning. Så hvis vi skal finne gravitasjonskraften på en ting som er i nærheten av jorda, så burde vi da egentlig gjøre slik som her, at vi tar og ser på veldig små biter av jorda. En og en. Og så legger vi sammen kreftene fra alle disse her bitene. Og hvis man gjør det, så viser det seg. Da må man skrive opp det her som et integral og regne ut det integralet. Så viser det seg at det man egentlig kan gjøre er å si at alle massene er samlet i sentrum. Da får man, det blir nøyaktig det samme. Det er ikke en tilnærming, det blir nøyaktig det samme. Hvis jorda har jevn massetetthet. Og det har den sånn cirka. Så det er grunnen til at vi bruker avstanden fra sentrum til sentrum, og vi trenger ikke tenke så mye på hvor stor tingen vi ser på er. Så alltid når man snakker om planeter og sola og så videre, så er det alltid avstanden fra sentrum til sentrum. Og hvor stor planeten eller sola er, det har ingenting å si. Ok, da er det på tide at vi ser hvor tyngdeakselerasjonen kommer fra. Da kan vi regne ut kraften på en masse på 1 kilo på jordoverflaten. Gravitasjonskraften på den massen. Ja, da setter vi inn i uttrykket vårt at vi har G ganger massen til jorda ganger massen til tingen delt på radiusen til jorda i andre, hvis vi er akkurat på overflata. Da har vi altså massen til jorda. Den er 5,97 ganger 10 24 kilo. Og massen til denne tingen, sa vi, den var 1 kilo. Og så har vi radiusen til jorda. Og den er 6,371 ganger 10 sjette meter. Og den skal være i andre. Er det noen som kan tenke seg hva vi kommer til å få når vi regner der? Ja. Det er helt riktig. 9,81 newton. Og det er jo selvfølgelig ikke tilfellig. Det er jo det G, husker vi, den er 9,81 meter per sekund i andre. Ja, husker vi det at det vi har brukt hittil, det er å si at gravitasjonskraften på en ting på overflata til jorda, den er massen til tingen ganger G. Mens det vi har skrevet opp her, det er at gravitasjonskraften, den er altså massen til tingen ganger stor G, ganger massen til jorda, delt på
radien til jorda i andre. Så hvis vi regner ut her, eller hvis vi, ja, hvis vi ser på uttrykkene, så finner vi rett og slett at G er lik stor G ganger massen til jorda, delt på radien til jorda, i andre. Liksom her. Vi kan jo ja, vi kan regne ut og se om det stemmer. Og da har vi jo for så vidt allerede regnet ut at dette blir 9,81. Og så kan vi jo se om det stemmer med enheten. Det er jo også et poeng. Og da er det altså slik at skal vi se, en newton, det er det samme som en kilogrammeter per sekund i andre. For det husker vi var den kraften som skulle til for å gi en masse på 1 kilo, en akselerasjon på 1 meter per sekund i andre. Så da har vi det der. Ja, vi kan egentlig bare skrive opp alt sammen. Vi har kilogram meter per sekund i andre. Så har vi meter i andre delt på kilo i andre. Og så har vi kilo. Og så skal alt dette deles på meter i andre. Skal vi se. Så har vi kilo og kilo og kilo i andre, som vi kan stryke. Og så har vi meter der, og meter i andre der, og meter i andre der. Så da kan vi stryke den og den. Ja, og da står vi igjen med meter per sekund i andre. Så det er det vi skulle finne, at G er lik 9,81 meter per sekund i andre. Så det er tyngdeakselerasjonen på jorda. Ja, tilsvarende kan man selvfølgelig gjøre for andre planeter. Ja, den vil jo da variere avhengig av massen til planeten og radiusen til planeten. Ok, da er det slik at når vi vet G, altså den store G, det er viktig å skille mellom stor og liten G her. Når vi har målt store G, gravitasjonskonstanten, så kan vi regne ut massen til ting da, i solsystemet. For eksempel, avstanden fra jorda til sola, den er 1,496 ganger 10 11 meter. Det kalles for øvrig en AU, som står for Astronomical Unit, som er en sånn halvvanlig lengdemål å bruke da, når man snakker om avstanden til andre planeter i solsystemet og slik ting. Det er ikke sånn at man må gå rundt og huske på det her, men hvis man kommer bort til en AU, så er det snakk om avstanden fra jorda til sola. Så vi vet at det her, det er altså radiusen i banen til jorda, som er sånn omtrent en sirkelbane. Dette var en eksamensoppgave på årets, eller fjorårets gjentakseksamen. Det var kanskje en litt sleip oppgave, fordi det her var alt de sa, og så sa jeg regne ut massen til sola. Da må vi vite en ting til da.
Og det er at vi må vite hvor lang tid jorda bruker rundt sola. Men det er selvfølgelig ett år. Så det er meningen at man skulle komme på det av seg selv. Det var kanskje en litt slem oppgave, men det gikk greit. Skal vi se. Så, dette er altså alt vi trenger for å finne massen til sola. Skal vi se. Da må vi tilbake til det som vi gjorde når vi snakket om jevn sirkelbevegelse. Der vi hadde at akselerasjonen i jevn sirkelbevegelse, den er lik V i andre del på R. Og så har vi at V, altså farta i en sirkelbane, den er jo da lik omkretsen av denne sirkelbanen, delt på tida det tar å gå rundt. Slik. Så vi setter inn det der. Så finner vi at akselerasjonen er lik fire pi andre r delt på t andre. Og så vet vi videre at den kraften som skal til for å holde en ting på plass i denne sirkelbanen, den er jo lik massen gang akselerasjonen. Så altså lik massen gange fire pi e andre r over t andre. Og så vet vi videre at det er bare en kraft som virker mellom jorda og sola, og det er gravitasjonskraften. Det er bare den som har noe å si. Så det her må altså også være lik gravitasjonskraften mellom jorda og sola. Og da er altså M er massen til sola, og M er massen til jorda. Det er vanlig å ta den minste massen til å være lille m. Men, ja, eller hvis de er cirka like, så kan man snakke om m1 eller m2, eller, ja. Det finner man ut på. Så. Vi har altså den ligningen der, som vi kan bruke til å finne massen til sola. Hvis vi, ja, vi kan forkorte bort, ser vi. Massen til jorda, for eksempel. Det er litt interessant. At vi trenger ikke vite massen til jorda for å kunne regne ut massen til sola. Vi trenger bare vite hvor langt det er mellom dem, og hvor fort den går i banen rundt. Skal vi se. Hvis vi former om på det uttrykket her, så får vi at massen til sola er lik 4 pi r i tredje over g gange t i andre. Nei, 4 pi i andre skal stå der. Gange ett år. Ja, og ett år, husker vi? Bare en liten plass her borte. Ett år, det er jo da 365 dager gange 24 timer. Gange 60 minutter, gange 60 sekunder. Og når vi regner ut dette her nå, så finner vi at
Massen til sola er 1,99 ganger 10 i 30 kilo. Det er ganske betraktelig. Vi ser jo, vi hadde massen til jorda skrevet opp en eller annen plass, har vi ikke det? Nei, kanskje ikke. Jeg hadde den i sted, den var et eller annet ganger 10 i 24 kilo. Sola er omtrentlig 1 million ganger tyngre enn jorda. Det er ganske anstendig. Sola har noe sånt som 99,9% av massen til solsystemet. Så det aller meste ligger der. Den kunne vi altså regne ut, bare ved å vite avstanden og omløpstiden. Og da er det jo slik at vi kan regne ut massen til mange andre ting i solsystemet på den akkurat samme måten. For eksempel hvis vi ser på jorda, så har vi jo månen. Hvis vi vet avstanden til månen, og vi vet hvor lang tid den bruker på å gå rundt, så kan vi regne ut massen til jorda. Jo, sikkert. Men sola blir lettere veldig, veldig sakte. Altså, den mister jo veldig mye masse per sekund, for så vidt. Men den mister lite masse i forhold til vekta seg per sekund. Akkurat hvor mye masse den mister, det kommer vi tilbake til på en senere øving, faktisk. Ok. Skal vi se. Nei, men som jeg sa i hvert fall, så kan vi bruke den måten her til å regne ut massen til forskjellige ting i solsystemet. Så hvis vi ser på Jupiter, ser vi en måne, så trenger vi ikke vite hvor tung den månen er, vi bare ser hvor lang tid den bruker rundt og hvor langt unna den er, så kan vi regne ut massen til Jupiter. Kjempelett og fint. Da kan vi ta et lite eksempel til. Det er at vi kan regne ut tyngdeakselerasjonen på månen. Da var det slik at uttrykket for tyngdeakselerasjonen på jorda, det var gravitasjonskonstanten ganger massen til jorda. Delt på radien til jorda i andre. Og akkurat det samme gjelder naturligvis for månen, bare at vi må bruke informasjon fra månen i stedet. Så tyngdeakselerasjonen på månen, den er lik gravitasjonskonstanten ganger massen til månen, delt på radiusen til månen i andre. Skal vi se. Massen til månen, den er 7,35 ganger 10 i 22 kilo. Så det er ganske lite i forhold til jorda. Og radiusen til månen. Er 1,74 ganger 10 i sjette meter. Slik. Ja, da hvis vi regner ut det tallet her, så får vi 1,62 meter per sekund i andre. Så vi ser at det her er litt i overkant av 1% av massen til jorda. Men likevel blir tyngdeakselerasjonen omtrentlig en sjettedel av den på jorda, fordi radiusen er mindre. Så når vi står på overflatesmånen, så er vi nærmere sentrum enn hvis vi står på jorda. Og dette er forklaringen på hvorfor man kan hoppe mye høyere på månen, og man kan kaste ting lengre og slik ting. Mennesker har vært på månen 6 ganger. NASA sendte, eller amerikanerne sendte folk dit 6 ganger i løpet av 3 år, cirka. Fra 69 til 72 eller noe sånt. Og en av dem som dro dit, han greide å snike med seg et par golfballer og en golfkølle. Fordi han hadde lyst til å teste en drive der på månen. Han var sikkert en ivrig golfspiller. Så han slo ganske langt da. Du kan slå mye, mye lengre på månen
I prinsippet kan du slå 6 ganger lenger, men i og med at du litt sånn hemmet av noen romdrakter, spesielt romdraktene de hadde den gangen, og ja, de kanskje egentlig mye det samme nå, så han slo nok ikke så langt da, men lenger enn på jorda i hvert fall. Og på grunn av dette da, så finnes det et trivial pursuit spørsmål, som er hvor mange golfballer finnes det på månen? Ja, da skulle man tro at svaret kanskje var 2, men svaret er faktisk 0. Fordi det finnes ingen golfballer som overlever temperaturen på månen spesielt lenge. Fordi man, i løpet av et døgn, så endrer temperaturen seg fra ca. pluss 200 til ca. minus 100. Og dette vil ganske fort få en golfball til å gå i oppløsning. Så det finnes ingen golfballer på månen, selv om det står det i Trivial Pursuit. Ja, da tar vi pause der.